Du har lite försprång av sina gått på Steinerskolan. Hello, vem var det som har drivit med maling skulle bli kunstner? Ja, okej. Okay. Vad syns vi? Vem har gått på Steinerskolan? Vem har gått på offentlig skola? I'm just saying! Neida, nå kommer konkurrensinstinktet mitt inn i hvert fall. Okay, nå skal jeg være litt med. Bare lek at du har gått på Steinerskolan, Silje. Hva i alle dager er det? Ja, nå skal jeg fortelle deg. Bring it! 1, 2, 3.